Hvis jeg får en telefon under kaffebryggingen min, så må jeg nesten vente. Dette meg og kaffen I nuet. Her om å være pinlig nøyaktig. Pleier jeg å ta tempen først på vannet. Her bor jeg I kjelleren, rett og slett. Nå jeg sengt her, har jeg ikke noe. Småling der I gamle dager. Hallo. Velkommen hjem til meg. Gi meg en kopp. Jeg bor på Byåsen I Trondheim. Nei, jeg har en samboer og en hund. Så jeg relativt fullt hus I så lite leilighet. Nå står vi I gangen min, så her har vi jo mitt kjære Tromsø. Kvalersletta på rett sida, som jeg synes da. Selina fra fastlandet, det en galt sida. Etter mitt skjønne. Her badet mitt. Ja, så vi jo... Altså, interiøret I leiligheten jo en slags hobby for oss da, så vi bytter jo ut ting med... Ja, ujevne mellomrom da, men... Så har du vattenfall. En ganske smart løsning da, dusjen midt I rommet. Jeg skal vaske av de dørene her, men legger ut døra her og her, så en ganske stor og romslig dusj. Videre har vi jo kjøkkenet da. Og så må du se, det ganske stolt av. Jeg har lagd hyllen her selv. Det var en litt artig patent der jeg ville ha en clean look med treverk rett på veggen, rett og slett. Og her da kaffehjørnet mitt. Min elskede Chemex. Den her brukes flere ganger om dagen, hver dag. Veldig glad I kaffe. Veldig glad I god kaffe. Lyst på kaffe? Veie opp kaffen først. Her det om å være pinlig nøyaktig. Nå når jeg lager til flere, så setter jeg den på 30. Ser bra ut. Vøter jeg filtret først da. I tillegg så får du varme opp selve kolben da. Pleier jeg å ta tempen først på vannet. Så prøv å ligge et sted mellom 88 og 93 grader, det pleier å gå fint. Mindfulness-trening, vær til stede med kaffen din. Bruke kjærlighet, det funker. Ja, det passion, vet du. Det her tas på alvor. Nå skal jeg begynne å helle hvert øyeblikk. Og da tar jeg tida for å ha noenlunde koll på ekstraksjonen I kaffen. Først nå så skal den blume, som det heter, så fint. Så nå har den bloomet I 45 sekunder, og så begynner jeg å helle. Og da det egentlig jevne, sirkulære bevegelser rundt om I kaffegruten. Hvis jeg får en telefon under kaffebryggingen min, så må jeg nesten vente. Dette meg og kaffen I nuet. God kaffe, god råvare, da skal det fungere. Sånn. Synes det ble bra. Så her. Dette litt sånn work in progress da. Når jeg VM så blir det levert en ny sofa her. Nytt stuebord også. Beskjeden greie, den fikk vi forrige uke. Jeg veier 50 kilo. Det var Selina som bærte den så klart. Hvite tisa, hei? Hvite tisa. Jeg har en slags fobi imot taklys. Jeg hater taklys. Jeg nødt til å ha flere lyskilder rundt om I rommet. Når jeg får et sånn skarpt lys overfra og ned, så trives jeg ikke. Er det du som valgte den her, eller? Den her, gåsa. Det var vel vi som kom til enighet om hvordan lampe vi skulle ha, tenker jeg. Så her jo gjesterommet vårt. Slash kontor, slash bodlagring. Jeg fikk beskjed om å ikke åpne av Selina. Nei, hun kommer til å bli forbannet. Her jo flyet mitt da, som bare stua bort og ødelagt. Her ser du esken mine til kamerautstyr og droner og objektiver. Og jeg tar vare på esken da, og det jo til Selina sin store fortvilelse. Så har vi jo litt sånn OL-medaljer og sånt liggende sine I rotet her da. Det en del av rotet? Det en del av rotet, ser du. Det jo... Så ser du hva det her var. Det var sølv. Så det var leiligheten min. Det ikke så mye mer å se, så da kan dere egentlig bare dra.